Ok, hva faen skjer? Each computer? Åh, ja, den her som vi skal pushe fra hus til hus, tror jeg. Ååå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 
Og så tror jeg vi kan bruke laser etter hvert for å, ja, stemmer, for å blaste de. Ok, vi må inn der, så da sikter vi sånn. Ja, det er litt høyt, ass. Og der kommer han, vet du. Honey Badger. Honey Badger! Få det på, gutt! Åh, det var ikke lurt. Hvem er som... Det er en jævlig som skyter. Sons of bitches! De står så jævlig bak den hekken der. Det gjør det. Peek-a-boo, motherfucker! Oh shit! Men go, go, go! Oh, her var det jævlig mange plutselig! Jeg trodde jeg var Rambo. Jeg skal redde deg med å vaske klær! Oi! Det er noe der inne! What the fuck? Han kastet granat! Bilen min! Bilen min! Nice. Bitch! Oi, han ødela motorsykkelen din. Nei! Jeg ser assen hans. Der, bitch. Ja. What the fuck? Det er noen til venstre, ass. Det er det, ass. De er oppe på trappa der, tror jeg. Jeg løper opp. De var ikke her oppe. Jeg bruker så jævlig mange skudd, ass. Er det under trappa her, kanskje? Surprise! Er det riktig hus? Ja. Faen. Det er computer rett her som du gikk forbi. What the fuck? Jeg har ikke vært der engang! Her? Så skal vi passe på her, tror jeg. Har vi... Ok, vi har ikke tid på oss. Da skal vi passe på at ikke de avbryter nedlastningen. The fuck? Har jeg lukket døra? What the fuck? Hvorfor kan jeg ikke det? Oh shit. Bitch. Nice. Jeg legger meg split. De er rett utenfor døra, ass. Det er en bak bilen min. Faen! Den der er putt, det går bra. Kan den bilen sprenge der? Jeg flasher, jeg ser ikke puck! Jeg kommer... What the fuck? Jeg tror du har kommet inn! Jeg bare skyter! Høyre! Au! Fuck off! Jeg er nede, jeg er... Fytt i helvete, mange som kom inn! Legg deg ned, da! Det er så jævlig mange her inne! Det er det, ass! Det er 5, 6, 7! Herregud, hvor mange! Bra! Satan! Holy fuck! Der kom det mange, ass! Hva faen? Oh! Det er masse claimers her, jo! Jeg sparer litt til deg, jeg. Nice. Nei, jeg kastet granaten! Shit! Ikke claimeren min! Damn, det gikk bra. Ok, de ligger på skjøy... du fant det, ja. Ja. Ok, jeg setter opp en claymore... her... Kan jeg få den umpen? Da setter jeg opp en med vinduet her, for de pleier å komme her. Ok, sparer jeg resten, tror jeg. Hvor er den er det du... ja. Faen, ok, så vi hadde ikke lastsiktet, det var... Nei, det var lastsiktet, jeg var for noe faen til å stuke. Faen, jeg må jo kunne sette opp noen flere claymores, da. Hvis jeg setter de der, så kommer de til å sprenge med en gang, vel? Ja, det tenker jeg også. Altså, jeg kan sette en her, da. Oi, ups. Jeg putter dem på utsida også, tror jeg. Jævlig bra jobba, det var ingen der, men ok. Jolo, jeg setter en der, jeg. Ok, nå. Er vi klare? Ja, jeg logger inn på Facebooken min her nå. Jeg må bare inn på Farmville, kan du dekke meg? Farmville, faktisk. Hva som faen greide den der jævla svære bilen vår, så la de komme inn, egentlig? Ja, jeg tenker den står jo rett utenfor, så det burde jo gi litt støtte. Jeg kan prøve å sikte laseren på vårt eget sted, da. Skal vi se om det funker. Sorry, jeg brukte den allerede. Jeg putter seg her. Fuck! Så han sikter sånn cooldown, da, eller? Jeg vet da faen. Du kan bare prøve. Helvete. Jeg kommer til å drepe meg selv med de claymores der, ikke sant?
Åh, oh, faen. Jeg satt på at den granaten ikke er nærme. Ja, ah, det var en Claymore. Åh, oh, åh. Oh. Åh, oh, what the fuck, you kid! Jeg tror det funket bra å... Der ja, vi greide det! Der ja, nice. Jeg tror det funket mye bedre å bare bruke den rett på huset her. Åh, hva? What the fuck? The fuck? Han kom jævlig fort inn. Ah! Hva skjøtte han herfra? Han kom inn fra garasjen der. Hva? Det er en skjøtte meg herfra. Jeg trodde liksom det var over at ikke det skulle komme så jævlig mange flere folk, men det er du tydeligvis ikke. De er dårlige tapere. Så jævlig også. Bitch. Ok. Ok. Pusher vi til neste hus. Ja, gjør du det? Nei, sikt den på deg nå, eller? Det var ikke meningen. Huset. Der, ja. Du løpte foran meg i det jeg tok den lasergreien, så trodde du at det var deg. Engaging houses, så jeg bare sikter på deg som faen. Nei, ikke Atle! No! Det er jævlig mange hus der. Oh. Bitch! Spreng den bilen, da, faen. Der, ja. Shit! Nice. Åh, det er en turret her! Den må vi faen meg bruke, ass. Ok, er det... Åh, jeg... Vet du hva, er det ikke noen andre etasje her eller noe? Nei, ser ikke ut det. Ok. Sett opp turreten her da, eller blir det litt for åpenbart? Hvis vi setter den her, kanskje? Ja, det kan vi gjøre. Nå setter jeg opp, heller opp en Claymore der, tenker jeg. Claymore der, og så... Den kan jo bli skytet fra utsiden der også, da, men... Ja. Jeg vet ikke... Det er en annen etasje her, jo. Ja, det er det. Hvor men... faen kommer du opp dit? Jeg tror der, ja. Ikke... Jeg tror ikke de kan komme herfra, da. Nei, jeg håper ikke det, altså. Er det noen flere Claymores her? Eller var det bare de? Jeg har et par til. Åja, det var noen, ja, det var noen her, ja. Jeg hadde noen fra før også, altså. Åh, når du løper, så må du liksom ta fram Claymoren på nytt igjen. Ja. Hva faen er det? Striker? Oi. Jeg tror jeg kom litt nærmere huset her, for de begynte å skrike som faen inn i der. Ah, bare setter den der, fuckings. Ja. Ja, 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 der ble de signet, ja. Hvor faen er det egentlig jeg har tenkt å stå? Jesus, mange der i den døråpningen der. Ja, de kommer faen meg fra den ene siden der også. Der. Jævlig det! Vi laster ned på Nordesh! Ja, han er død! Han er død! Jeez! Jeg drepte så skår Tørsten bare hehehe. Er dette? Nice. Nice! Det er en til utenfor døra der. Han er død! What the fuck? Åh! Oh. Kan vi... Oh. Jeg mener jeg så det var en til på utsida. Rett til høyre eller sånt da. What the fuck? Oi! Oi, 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 de er på veien der! Ok. Vi kan ta med turreten videre, da. Ja, det må vi gjøre. Overlevde jo. Å, den kommer til å sprenge, tror jeg. Der, ja. Hvor ble jeg våpnet med? What the fuck? Der, ja. Jeg skal ha med turret. La på ta, vi har en turret! Bitches!
Hello, anybody in here? Åh, jævlig, det lagget nå! Jeg fikk sånn en liten spike, jeg også. Nå spawner vi en 30 millioner folk. Ja. Og her var, er det to turreter der? Holy fuck. What the fuck? Au! Bitch. Oh shit! Jeg satt opp turreten der, jeg. Så skal jeg skyte her. Ok, jeg kaster flash. Jeg klarer ikke å bevege meg mens jeg gjør det, men... Åh, what? Oh shit. Er du seriøs? Faen, hvordan kom du opp dit? Opp her? Jeg gikk opp en annen vei fra deg, ja. Hei. Nei. Hva er det? Står han inne i rommet der, da? Står han i den lille dass? Han sto bort der, liksom? Jeg er så jævlig nede igjen, jeg. Han er til venstre, han kommer løpe, han sa, ok, han er død. Jeg hører at det er flere inni her. Ja, jeg gjør det selv. Jeg er nesten to for skudd, jo. Og den, da. Bra, den er i andre etasjen. Det står en her, hvertfall. Som er der nå. Get down on the ground! Åja, kanskje det var han. Ja, for det var ikke særlig mer her oppe. Nei, jeg tror ikke det er flere her, nei. Ok, det er to turreter her. Vi har fortsatt den vi tok med oss. Skal vi sette en på hver side av de, eller? Eller blir det kanskje litt for dumt? Vi har tre stykker da, så vi kan sette opp en der, og en her, liksom. Vi har ikke ti på oss, vel? Nei. Det er en jævla pipelyd. Den er der. Jeg vet ikke hvor faen vi burde sette dine, eller sette dine igjen. Det kommer sikkert folk herfra, tenker jeg. Ja. Kanskje det er best å bare ha i hvert fall en... En der, ja. Da dekker vel, hvis jeg setter den sånn, så dekker den den inngangen der i hvert fall. Ja. Er det en tøye til utenom den der, eller har vi... Ja, ja, det ligger en her. Kanskje vi skal... Åja, der ja. Prøv å sette den opp her inne, kanskje. Ja. Sånn lurt sted på siden sånn her, så ikke de kan bare stoppe av sånn og skyte. De kan skyte der. Ja, lurt på om det der er litt lur. Ja. Etter så er det jævlig lurt, etter så er det jævlig idiotisk. Nei, det er det da. Ok, alle siste. Kanskje kommer de jo ovenfra, kanskje. Jeg vet ikke. Vi burde kanskje ha en som er litt nærme her hvor vi er nå, kanskje. Ja, kanskje bare ha han liksom, hvis du får snudd den andre vei. Sikt den der liksom? Ja. Ja, jeg tror det er greit, ja. Bare perle meg på med alle claymores jeg har her nå. Plant en claymore! Oi. Ja, der hadde du allerede satt den. Det er litt kleint, så jeg holder den sånn. Sånn? Ja, jeg er klar. Det er rart at ikke de tenker på det, at de kan gi oss litt støtte. Ja. Ja, du minner meg på det. Det er en jævlig dårlig hukommelse, ass. Jeg kan tykke på hva som skjer. Åh! Daven, de kom inn der med en gang, ja. Åh, jeg er flasha. Det er jeg også.
da. Og granat også, mamma mia. Jeez, jeg tror... Hvor har de kommet fra her ute? Venstre siden nå. Oh, fuck. Faen, er de her? Hva? Hæ? Hvordan klarte de å avbryte den? Oi, det er en rett rundt hjørne der. Hva faen? Jævlig fort de kom inn her, ass. Ja, så at de klarte å avbryte fra den vinkelen, det skjønner jeg ikke helt, men... Nei, de bare husker på at de har sånn trådløs avbrytgreier. Å, jeg kommer til å bli flashet. Jeg fikk de i hvert fall, mener jeg. Bare reise meg opp og skyte litt, jeg. Er vi ikke ferdig, ja? Å, faen, vi skal tilbake, ja. Faen, ikke dø nå, ass. Nei. Han skyter... De skyter folk her. Åh, oh. Pass på! Åh, oh, nei, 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 pass der! Jeez, jeg ble treffet så jævlig! Åh, dæven! Det er så langt! Det er det, ass. Jeg ba han om å skyte på det huset som... Åh, oh, det er jævlig mange der borte! Au. Oh. Fucking shit! Hvorfor har du kjørt så langt ut da? What the fuck? Hopp over hekken! What the fuck er det her? Jeg kommer heller ikke over hekken! Nei, hva faen? Crap! Det er så jævlig mange! Jeg ser det ikke engang, det er så mye pusker og drit! Pass på Tom, det er jævlig mange der borte! Æ! Nei, så skyter du meg derfra, da! Nei! Kom mot meg! Helvete! Hæ, det er en bil som bredder bak, ass. Smash deg bare bort! Åh! Åh, jeg blir treft! Æ! Åh, jævla dum i det, altså. Faen. Jeg skulle ikke ha pushet så jævlig heller, men jeg... Jeg trodde han klarte å beskytte oss litt i rannet. Men vær så nærmere! Det er noen i huset! Nice! Dæven.